Hei sann og hjertelig velkommen til en ny video. I dag skal vi dra til Drammen. Jeg skal bare hente BC, og så skal jeg begynne å børste og ta opp på hengeren. Vi skal i hvert fall til Drammen for å ri Baltic Cup, så det blir veldig bra. Jeg må kjappe meg litt, men jeg skal hente hesten og så begynne å børste og ta på dekken. Håret mitt er klissvått, for jeg har akkurat dusja, men så det er derfor det ser litt sånn halvcrazy ut. Så er dyret fanget, og jeg skal børste over kjapt. Jeg hadde egentlig tenkt at jeg skulle ha på seg et ulldekken, men jeg tror det blir alt for varmt, så jeg tar på et sånn tynt vaffeldekken, tenker jeg. Da er BC klar, har på seg polstra opp, klar for å gå på hengeren. Vent, hvilken? 41. Er jeg blind? Er jeg blind? Ja. Da er vi fremme i Drammen. Hei, Besse. Hei. Vent, jeg kan kanskje åpne den. Mamma, vi må stripse den luka. Den skal opp. Da har vi ankommet Drammen. Jeg har ridd BC på bakken og trimmet og jogget litt. Hun var veldig rolig faktisk, og myk. Så skal vi henge opp boksgardiner og kanskje mer høy. Og mesh etter hvert. I morgen skal jeg få ren 10, hvis jeg ikke har sagt det. Så det blir gøy.
Det blir jo egentlig første en 10, da, men det tenker jeg ikke en dritt over. Fordi alt er enkelt med BC. Alt er enkelt med BC. Og hun var kjemperolig på hengeren også. Hun var helt... Det var som at det ikke var en hest på, bare at det var litt tungt da. Og ikke noe problem. Sånn, i stad var det jo ikke noe hest i stallen, og da var hun helt rolig og brydde seg ikke og var mega chill. Jeg kommer jo til å sovne før jeg skal i klassen min klokka 6. Det blir jo sykt mange timer å gå og være nervøs da. Jeg kommer jo til å få... Jeg vet ikke hva... Jeg kommer til å gå angstig hele dagen. Sånn er BC helt avsalest. Jeg tror ikke jeg tar av meg hjelmen fordi... Hjelmhår. Gata kamera. 0,45. Jeg har merket sånn, når jeg filmer og holder sånn, ikke sant? Og det har man sikkert sett på, eller jeg vet ikke om det er bare jeg som tenker det, men det ser ut som jeg er stokkaldt. Det ser ut som jeg går vanlig, ikke sant? Men det ser ut som jeg går sånn her. Sånn BC er sånn halvveis spilt. I det... Perfect. Og jeg må huske å hente sånn klistermerke fra her. Ja. Ok, det... Jeg har ikke... Oi, nå trodde jeg hadde mistet skoene mine. Boys. Det regner. Igjen. Ja. Det er jo kjempelenge til jeg skal ri. BC står i hvert fall og spiser. Og sånn. Mamma, skal jeg lage en til mash? Ja. Er bøtta der? Nei, det er her. Ok, jeg skal lage en mash. Ja. Jeg må liksom... Kan den stå? Hun er veldig rolig da. Ja, så rolig. Elsker å være alene. Ja. Langt mellom naboene. Så langt unna tida. Ja. Kan du bare stoppe og regne, please? Det er megaluksus da, fordi vi har boks helt ved hjørnet, og så har vi vann her. Og vi har den møkkaringa der borte. Så det er veldig praktisk. Er det låst? Ja. Nå skal jeg skrive litt her. Prøv ikke blokken da. Den linsa helt sånn. Sikker du av? Sånn, og så magnesium, hvis jeg klarer å gå. Jummy jam. Here's the soup. Nå skal vi gå og leie BC. BC sier det litt tunge. It's sticking out. En liten stretch. BC er ganske våken. Jeg håper ikke jeg er så våken. Nei. Det blir et problem.
Nå så tenkte jeg ha voiceover fra alle rundene i Drammen. Det her fra 1.10 fra torsdag, så første dagen liksom. Jeg var jo litt nervøs, men når jeg først kom inn på banen og hoppet første indre, så var det veldig fin, og ja, jeg også ble mer avslappet. Den linjen her synes jeg hoppet veldig perfekt. Hun begynner jo liksom å høre veldig på bremsen også nå, og jeg kan liksom også være litt mykere i hånda. Så det veldig fint å se at hun også slapper av litt mer. Her første gang jeg hoppet kombinasjon med henne, men det var jo ikke noe problem. Det hindret her så ja, kødde jeg det greit til. Jeg tenkte at BC kanskje kom til å stoppe. Ja, ikke sant? Men hun redder og fikser likevel. Her tukler vi litt med galoppen, men jeg fikk fiksa det. Det var jo bare min feil, herregud. Altså, hun redder og ordner. Heldigvis det såpass lavt at det går på en måte greit. Og vi holder fortsatt på å bli kjent, så ja, alt jo ikke helt perfekt enda. Og de feilene, jeg ser jo på en måte de feilene jeg gjør, og det jeg trener jo på for hver runde så blir vi jo bedre og bedre kjent. Vi var i hvert fall feilfri på hinder, men dessverre 2 tidsfeil. Men alt i alt så synes jeg hoppet veldig bra den runden her, og i hvert fall til å være første 1.10, og det jo bare 3. stevne sammen. Her fra dag nummer 2, her jeg 1.10. Første indre her var egentlig helt krise. Hun bare skjena ut og bare ble veldig vinglete. Hun var egentlig ikke så veldig... Hun var litt forferdelig på oppvarming egentlig. Hun ble veldig mye. Hun var snill og sånn, men hun bare ble veldig mye, og det var vanskelig for meg å ri når hun ble så heit, og det bare kokte litt over. Men så fort vi liksom hadde fått hoppet første indre og galoppert litt på, så ble jo mye bedre, og da hoppet også resten av banen veldig, veldig fint. Så når vi først var i gang, så ble jo alt heldigvis mye bedre, og da slappet jeg også veldig mye mer av. Den linjen her jeg også veldig fornøyd med. Hun kan jo bli litt sånn vinglete før hindra, men ja, hun klarer jo, jeg får jo rettet henne opp liksom rett før, men målet jo selvfølgelig at hun skal klare å galoppere jevnt mot hele veien, men hun gjør jo det på de fleste hinder. Det bare noen ganger hvis jeg mister henne litt i svingen. Men jeg synes hun hoppet helt perfekt den runden her. Her tok jeg litt mye, så det var jo min feil, men hun hopper jo likevel. Hun gjør jo alt for å komme over liksom, og ja, bare gi jo 110% alle dager. Så jeg veldig, veldig stolt. Den her hoppet også veldig bra. Datt litt foran, men jeg fikk rettet meg opp. Her gasset jeg på litt. Og så var det ned til siste hinder, og jeg var feilfri og fikk 5. plass. Så det var veldig gøy. Her fra siste dagen, her på lørdag i dag, jeg 1.10 igjen, så jeg ridd 1.10 hele helga. Jeg merket at hun var litt mer sliten den dagen her, og at man merket liksom at det var siste dag, men det var ikke noe mer at jeg måtte ha litt mer bein på, men hun hoppet kjempefint som alltid, og var ekstremt fin, og hoppet feilfritt og fikk en 7. plass, så det ble jo 2 slufser den helga her. Så det jeg veldig fornøyd med. Igjen holder liksom på å bli bedre kjent, så det jo noen steder denne runden her synes jeg kanskje at jeg tok litt mye noen steder, og kunne kanskje slippet opp litt mer i hånda, men ja, hun hopper jo greit, der hoppet hun ganske stort, men jeg klarte heldigvis å rette meg opp og ridde ned til siste, eller den rekken. Den linja her ble veldig vinglete og ikke helt optimal, men det gikk. Ja, altså det jo 1.10, liksom, det jo ikke så veldig høyt, så jeg har jo, det en fin høyde å bli kjent på og øve på det her med å få liksom nok trykk i galoppen, og at BC skal liksom gå litt mer avslappet, litt mer senket med hodet. Og jeg synes jo absolutt at den helga her har jeg lært veldig mye og blitt veldig mye bedre kjent med henne, og hun har vært bare grei hele helga.
Da jeg hjemme fra Baltic Cup. BS står allerede på beite, som dere sikkert så I forrige klippet. Vi bare satt rett ut på beite der, så hun fikk kose seg der. Hun står der enda, og det tror jeg hun satte veldig pris på og synes var veldig deilig. Det har jo vært en helt fantastisk helg, og vært skikkelig suksess. Jeg har kanskje ikke fått vlogget sånn veldig mye med sånn, altså jeg har kanskje ikke laget så mye pratvideoer og sånn, og det har egentlig bare vært fordi at det veldig vanskelig fordi jeg prøver å konsentrere meg, og det liksom veldig mye folk der, og jeg vil liksom ikke filme folk som ikke vil være med, og få med andre I bakgrunn, så jeg prøver å få med minst mulig I bakgrunn og sånn. I tillegg til at det ekstremt høy musikk der, så det blir liksom mye lyd I bakgrunn og sånn, men jeg har I hvert fall fått filmet litt og prøvd å ta med så mye jeg fikk til og liksom ta dere med litt sånn behind the scenes på hvordan et overnattingssted eller meeting foregår, I hvert fall for vår del. Jeg håper I hvert fall at dere synes at det var gøy å se de klippene jeg fikk filmet. Vi kom I hvert fall ned dit på onsdag, og så rei jeg BS på bakken. Hun var skikkelig fin, bare så myk og god hele veien liksom, og ja, hun har vært helt ekstrem å reise, altså så snill å reise med liksom, og jeg har ikke ord, hun var helt grei på hengeren, man merker nesten ikke at det en hest på hengeren, hun helt rolig, og når hun var I boksen også liksom, det ikke noe styr, hun synes jo bare det var deilig å ha litt fri fra tida, tror jeg. Så nei, det var skikkelig suksess, og det veldig deilig å reise med henne, hun liksom ikke noe, det ikke noe styr med henne, det bare veldig chill å reise med henne, og det liksom, ja, hun ikke noe stresset eller noe, og det gjør jo alt veldig mye lettere og enda mindre stressende for min del som også skal ri. Men på torsdag I hvert fall så rei jeg første klassen, og dere har jo fått se voiceover og sånn, og videoer rundt henne. Hun var I hvert fall feilfri på hinder alle dagene, hvis man ser bort fra 2 tidsfeil, men I hvert fall ikke noe bommer I bakken. Og ja, målet var bare å få fine, gode og stabile runder og bare bli kjent. Jeg hadde jo egentlig tenkt til å ri 1.20 også, men uka før den uka vi liksom preppet til Baltic og sånn, eller 2 uker før Baltic, så skulle jeg egentlig ri på et stevne, så liksom ble ikke det noe av, så jeg fikk liksom ikke helt preppet akkurat sånn som det var planlagt, så da tenkte jeg at det var bedre å bare droppe det, så rir jeg bare 1.10 hele helga, fordi at ja, jeg vil jo ikke gå for fort frem, og jeg vil jo ikke at hun skal få noe sånn belastningsskade eller noe sånne ting, så da tenkte vi at det kommer flere helger, så da dropper jeg heller ri den 1.20 og risikere at hun kan bli skadet liksom. Det ikke det at hun noe sånn hest som blir lett skadet, men ja, det jo lenge siden jeg har gått stevner og gått så mange dager og gått så høyt, så da tenkte jeg at vi heller sparer det, så jeg ikke risikerer å dra på oss noen irriterende skader og ødelegge resten av sesongen, for det kommer jo flere stevner. Veldig fornøyd med helga, og det kunne egentlig ikke gått bedre. Jeg så fornøyd med BS, hun bare helt fantastisk på alle mulige måter. Jeg tror ikke det finnes ord for hvor fantastisk hun og jeg veldig takknemlig for at jeg kan for det første kalle henne min, og at jeg har mulighet mulighet til å ri og sitte på en så fantastisk hest som den bare vil over, og den bare gjør alt, og hun så grei på alt mulig, så det helt fantastisk, og det så gøy å liksom, for min del også liksom være I gang og ri hest igjen, og virkelig kjenne at det sitter, og at det går veldig smooth. Og ja, at hun har hoppet så bra hele helga liksom. Vi har jo blitt mye bedre kjent bare på de dagene vi har vært I Drammen nå, og det har vært kjempekoselig å være der, og veldig deilig for min del å også være tilbake I Drammen. Så det synes jeg var helt fantastisk. Det har vært en stund siden jeg har vært I Drammen på stevne, og det jo beste stevneplassen hvis du spør meg, så det var veldig deilig å komme tilbake igjen, og også få se litt andre folk og sånn som man ikke har sett på en stund, så det var veldig koselig. Også veldig gøy å ha med BC på, det her blir jo vårt 3. stevne nå, så vi har ikke gjort så mye enda, og ja, vi har jo mye tid og masse igjen, så det her var jo bare for å få litt erfaring. Vi har I hvert fall klart å ta med oss 2 rosetter hjem, så det var jo mye mer enn jeg forventet. Det her fra, ja, det blir vel fredag, når jeg fikk 5. plass, og det her fra I dag, hvor jeg fikk 7. plass, så det var jo kjempegøy, og jeg håper så fint. Det liksom,
Hun helt fantastisk, så veldig, veldig fornøyd. Og igjen ble jeg kanskje ikke veldig mye prating akkurat når jeg var der, men jeg prøvde i hvert fall å filme så mye jeg kunne. Og så har det jo vært litt, jeg har jo vært litt nervøs og sånne ting, selv om det har gått kjempebra. Men ja, man er jo litt nervøs før runden og sånne ting, og det er jo lenge siden jeg har vært i Drammen, så det er jo liksom, det er jo stort, og man blir jo litt sånn ekstra nervøs, i hvert fall når jeg sitter på en hest som også har vært litt heit. Men ja, hun har jo bare vært helt fantastisk, og det gikk jo kjempefint, og jeg bare gleder meg jo så mye til de neste stevnene nå fremover. Jeg må jo si at Drammen leverte som vanlig med god mat på Violetta, og ja, fine baner, og alt er bare koselig og bra. Så det må jeg absolutt si at jeg er veldig fornøyd med. Og ja, ikke minst hesten og foreldrene mine som stiller opp og gjør at det er mulig å hjelpe meg, og ja, sånn at det går rundt og mulig. Kort oppsummert så vil jeg bare si for det første en stor takk til BC som stiller opp hver dag og on top og gir 110% og bare kjører på liksom, og så grei på alle mulige måter. Det har vært kjempekoselig, og jeg gleder meg bare masse til flere stevner. Jeg håper i hvert fall at dere synes det var gøy og koselig å følge med på litt sånn mer behind the scenes, og ja, fra Drammen. Det er jo alltid koselig og gøy å se fra Drammen, så da var det også gøy å dokumentere, så har man noe å se tilbake til på. Men jeg håper at dere koser dere med videoen, og at dere synes det var underholdende. Og så må dere ikke glemme å abonnere og like og eventuelt legge en kommentar, så blir jeg veldig, veldig glad. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!